Hei folkens, Piri Piri fra Viking TV. Etter jeg har snakket med Høgtun TV, Bjørn Inge Johansen og Allan Brock, vi har bestemt oss å fortsette med å informere folk, fordi det eneste måten, siden vi ser en propaganda messig misinformasjon fra medier, vi har rett og slett blitt blokkert for å si sannheten, eller for å spre ut sannheten til folk. Så vi har flere alternativer, som er YouTube-videoer som skal samles en samleplata på YouTube, og vi deler videre selvfølgelig på Facebook-sider. Det er en verktøy. Også det andre verktøyet er at vi tenkte å lage en samle DVD-plater som hva som skjedde i Jente Ingunn, redigere, så det blir ikke så lang som folk orker ikke å sitte og se på den. Fordi vi har erfaringen, vi har at hvis det er en DVD-plate i mer enn en filmklipp i mer enn, la oss si, 10 minutter, der folk rett og slett orker ikke å se på den på enten på Facebook, enten på YouTube. Også det andre ting er at du ser en del ting som foregår. For eksempel, det går ikke an på YouTube-kanal en video som har skjedd i går, som viste seg at det er blitt klikket 17.000 ganger, og dagen etter det 16.000 ganger. Det samme gjelder på Facebook hvor mange delinger det har vært. Så det er mye juks med tallene for å misinformere folk at dette var ikke så viktig, da, si sånn. Men poenget med Helen er at vi tenkte å lage en samleplata, og så legge den ut til folket som vil kopiere den videre. En DVD-kopimaskin koster ikke mer enn et par hundre kroner for å kan kopiere, i hvert fall hver fem minutter en CD-plate. Så folk kan sitte på stua si, i hvert fall, og kopiere så mange plater de kan. Folk som vil bidra med å sende til dem som vil kopiere DVD-plater, som 100 stykker koster rundt 200 kroner, 219 kroner, som man ser på billigste plassene, for å spre ut videre sannheten til folket i postkasser i små kommuner, som et eksempel her i Trondheim. Jeg har min egen sak på Skøyen kommune, som man skal dele en del plater, fordi min egen sak kommer opp og ikke så lenge det er til. For å spre sannheten til folk at vi lever i en slavekrati og har ikke noe å gjøre med demokrati. På den måten vi vil informere folk. Vi har nok folk til å bidra med, fordi bare på Creator Action-gruppa i Trøndelag, vi har 61 stykker. La oss si, hvis vi sier at 50% av dem vil bidra, det er 30 stykker. Vi kan dele opp oppgaven, og vi kan samle oss og bidra med å informere folk. På den måten vi kan bidra til å få politikerne sette seg på bordet sammen med oss, i stedet å prøve å skylde sannheten, i stedet å prøve å demonisere med den propaganda de kommer med på medier, at ingen blir kastet ut fordi hun har ikke betalt lånet sitt. Det har ingenting å gjøre med det, rett og slett. Men det er deres måten å gjøre ting, som vi har mer enn nok bevis at både grunnlovens paragraf 83 har blitt brutt, som er 5 til 21 års fengselsstraff. Den bryr seg ikke rett og slett om det når du sier det til dem, og det viser seg at rett og slett dem bryr seg ikke noe mer om loven og reglene. De har kommet og stormet inn hjem til Ingunn uten å vise eneste papir, rett og slett med makt, politiet som har brukt, og de hørte ikke i det hele tatt med oss. Vi var bare som en luft,
Og vi har blitt malet etter alt dette her som terrorister. Så det er helt klart at vi som vanlige mennesker, vi prøver å informere folk, og vi er ikke noen terrorister nå gjør. Vi har ikke med vold å gjøre, vi er imot vold, rett og slett. Og vi er ikke etter noen for å straffe noen. Vi er etter at politikere må sitte seg på bordet med oss og snakke med oss. Poenget her er ikke stenge bankene dagen etter. Ikke alle sammen skal slutte å betale lånet sitt, men må sette fokus på hva egentlig foregår. Hvorfor de holder oss som slaver med midler, penger. Vi er ikke imot penger. Vi er imot totalitært system som holder oss som slaver, og det er våres plikt i den umenneskelige verden de har skapt for oss, uten oss, å gi dem beskjed, nok er nok. Vi vil sitte og snakke sammen. Vi vil ikke bli malet som terrorister. Vi vil ikke bli malet som folk som rett og slett voldelig, fordi vi er imot vold. De må høre på oss. Det holder ikke å skylle bakom fingrene sine igjen. Så dere som er interessert å hjelpe til med å kjøpe en DVD-rekorder og så sette i gang på stua og begynne å kopiere for å dele videre til postkasser, de kan ta kontakt enten med meg, enten med Allan Brook, enten med Hugtun TV, selvfølgelig Hugtun TV og Viking TV som vi tar denne klippen akkurat nå. Skal samarbeide med Hugtun TV, og vi skal i tillegg er en journalist, en frilansjournalist som er medlem av Hugtun TV. Så vi skal komme med den klippen her og følge opp utviklingen for å se hva som vi kan gjøre videre. I hvert fall vi skal ikke stoppe, og vi skal ikke gi oss på den diktatormåten de holdt på med. Så følg opp utviklingen, folkens. Takk for i dag, ha en fin dag videre.